her oppe på Ertsmyra. Her kommer strømmen inn til Agder Energi og Vestre Korridor. Så gir den da videre til NordLink. Da går den videre ned over Heia her og ned til Vollesfjord og i verdens lengste sjøkabel til Tyskland. Det vi ser her nå, det er Statnetts største byggeplass.